Vi har ikke så lang tid, heldigvis, så vi er snart ferdig. Klokken er kvart i tolv. Jeg satt til bords her med en mann som jeg nå har glemt navnet på, en god venn, holdt jeg på å si. Kai, nei, Roy, eller hva det du heter. Vi kommer til å snakke om det som står i Johannes evangeliet kapittel 13. Det var før påskehøytiden da Jesus visste at hans time var kommet. Da han skulle gå bort fra denne verden til Faderen, liksom han hadde elsket sine egne som var i verden, så elsket han dem inntil enden. Det står i vers 2, og mens de holdt måltid, da djevelen allerede hadde inngitt Judas Iskariot, Simons sønn, i hjertet at han skulle forråde ham. Og da Jesus visste at Faderen hadde gitt alt i hans hender, og at han var utgått fra Gud og gikk til Gud, så står han opp fra måltidet og legger sine klær av seg, og tar et linklede og binder om seg. Deretter slår han vann i et fat, og så begynner han å vaske disiplenes føtter og tørke dem med linklede som han har ombundet med. En tekst som alltid har gjort inntrykk på meg, og ofte referert til den, og har tenkt også hva jeg ville gjøre hvis jeg visste at alt var lagt i mine hender. Jeg kom fra Gud og skulle til Gud. At man var sammen med disiplene for siste gang og skulle gi dem den siste og viktigste leksjon før man forlater. Jeg har vært lærer, og en elendig lærer i mange år, og jeg vet ikke hva jeg skal begynne med, og jeg vet heller ikke hva jeg skal slutte med ofte. Jesus vet hva han vil, og han vet hva han vil si som det viktigste og siste før han går. Og det er utrolig at man vil gjøre akkurat det. Hvis alt var lagt i dine eller i mine hender, hva ville vi så gjøre? Man forestiller seg at man ville bevege seg stort og viktig, ikke sant? Noe veldig ekstraordinært. Men det står at Jesus, han heller vann i et fat, tar et håndkle og begynner å vaske deres føtter. Og det vil si at Guds rikes karakter er så annerledes at selv om jeg har hørt om Guds rike helt fra min barndom, fra min mor, som var syvendagsadventist, så har jeg enda vanskelig for å forstå det her. Jeg vet ikke hvordan du har det. Jeg synes det er ufattelig at Jesus gjør det sånn. For det står jo det viktigste øyeblikk var kommet, det viktigste ting skulle si, så sier han det. Det var som en misjonær fra Afrika fortalte meg om hvor vanskelig det var. Noen ganger i Nigeria, tror jeg han var, det er likegyldig. Det var et sted i Afrika hvor vanskelig det var for folk å be om unnskyldning. I Danmark, da har man kommet i god gang med å si unnskyld. Så man kan nesten gjøre hva man vil, bare man sier unnskyld. Litt over i andre grøften. Men altså, det å be om tilgivelse, det er noe kristendommen har lært oss. Og det går igjen hos noen nasjoner mer enn hos andre. Mens andre ikke har lært det. Og denne misjonær fortalte meg at han har vært i Afrika, Vestafrika, i 20 år, da han første gang så en mann be en annen om unnskyldning. Og denne mann var en prest, eller en predikant i adventistsamfunnet, som ba en annen prest om unnskyldning, for han hadde gjort han urett. Og sa det var den største opplevelse jeg hadde på misjonsmarken. Etter 20 år, at de hadde lært det å be om unnskyldning. Og ydmyke seg. Sånn kan vi være sene med å lære lekser. Og disiplene forstod heller ikke denne lekse. Jeg synes den er vanskelig. Har du tenkt på hvordan det er? At når det viktigste skal sies, og når det avgjorde ord skal legges frem, så begynner han å tjene. Og det er en annen tekst som også, det var Lukas evangeliet. Nå skal vi se hvilket kapittel det var. Var det 9, tror jeg det var. Eksempler på at Guds rikes karakter er annerledes og fremmed for oss. Men det kom en tanke opp i dem om hvem som vel var den største av dem. Det er jo en tanke vi kjenner. Den er så alminnelig at man skal velge ny formann for EF-kommisjonen. Og hvem det skal være, det setter hele Europa i stå. Og man blir latterliggjort for 300-400 millioner mennesker og det øvrige verden. For man kan ikke klare å ene som en kandidat. For Lubbens, han er føler seg forbigått. Og det han vil britten ikke ha. Og han er fornærmet. Og John Major sier at fornærmet belgierne og franskene, de kåler rasene, fordi hans forslag ikke er godt nok, og franskmennene er pirret. Hvem er den største?
Verden forstår det spørsmål, de sier, men det kom en tanke opp i dem, og hvem som vel var den største av dem. Men da Jesus så deres hjertes tanke, tok han et lite barn og stilte det ved siden av seg, og sa til dem, den som tar imot dette lille barn for mitt navns skyld, tar imot meg, og den som tar imot meg, tar imot han som sendte meg, og den som er den minste iblant, er det alle, han er stor. Ærlig talt, har vi lært i det leksene der? Er vi av et sånn sinnelag, en sånn tankegang som den Jesus taler om her? Da svarte Johannes og sa, Mester, vi så en som drev ut onde ånder i ditt navn, og vi forbød ham det, fordi han ikke var i følge med oss. Kjenner du den? Han er ikke en av oss. Det er så alminnelig. Det er noen som ikke får lov, enten man er utlending, flyktning, eller tilreisende, eller en annen mening, eller hvem det måtte være. Det samme, jeg hørte på BBC her på morgen før jeg reiste her opp til Sverige. Jeg gjør ofte det om morgen på BBC, nyheter. Og det var et program der, et spørreprogram, hvor en fremragende katolsk pater deltok i programmet. Og så ringte en fra den engelske kirke inn og sa, hvorfor holder dette program å stille en katolsk pater spørsmål? Han er jo ikke en av oss. Og til programlederen sier, han er ikke meningens rett, selv om han er katolikk. Jo, men han er ikke en av oss. Det er klart denne pater har rett. Han har full rett. Landets lov garanterer at han har rett til å si det han sier. Det andre rettigheter er at du har rett til å være uenig. Men du har ikke rett til å forby det ham. Og det kommer frem her. Da svarte Johannes og sa, Mester, vi så en som drev ut onde ånder i ditt navn, og vi forbød ham det, fordi han ikke er i følge med oss. Og Jesus sier til ham, forby det ikke, for den som ikke er imot eder, er med eder. Og det skjedde da de led mot tiden da han skulle opptas, da vendte han sitt ansikt eller åsyn mot Jerusalem for å dra der opp. Og han sendte bud foran seg. De gikk da av sted, og de kom inn i en samaritansk by for å gjøre i stand for ham. Og de tok ikke imot ham. Den tredje tildraget, de tok ikke imot ham. De ville ikke ha Jesus på besøk. Og det er jo ikke så positivt, vel? Men så står det, fordi hans åsyn var vendt mot Jerusalem, han var jo jøde, han skulle, var ikke samaritan, han skulle til Jerusalem, og det var ikke noe som samaritan var interessert i å hjelpe til med. Da hans disipler, Jakob og Johannes, så det, sa de, Herre, vil du vi skal byde ild, fare ned fra himmelen og fortære dem, liksom Elias gjorde. Men han vendte seg om og talte strengt til dem og sa, «I vet ikke av hva ånd jeg er.» Og at jeg kunne lære de lekser der. Vet du hva? Hvis man kan lære de ting der, så har man lært det. Er du med på det? Hvis vi ikke kan lære de ting der, så hjelper det oss ikke. Vi må bli som børn, vi må være tolerante, vi må være... Ja, vi skal gå gjennom den lekser der. Og... Hvis de der leksene går forbi, så går Guds rike oss forbi. Du ser, som Jesus var, som han tenkte, det må man legge seg på sinnet. Altså. Jeg har en veldig kamp med å klare det der. Jeg vet ikke om det er sånn selvfølge for deg, altså. Men det, jeg blir fanget gang på gang i å være annerledes enn det her er. Og jeg kan enda ikke forstå det her med vaskevannsfat eller håndkleder i en sånn høytidlig tid. Passer ikke inn enda i mitt sinn, men det er altså riktig. Og Gud kunne lære det. Hvis noen ikke lærer de lekser, og ikke er av oss, som det heter der, vi tilhører noen andre, så hvis man ikke kan vinne dem med opplysning, med tjeneste, med argumenter, med vitnesbyrd, så vil noen gripe til andre midler for å lære folk det. Og det er det som er problemet med det som jeg forsøker å si noe om. Du må huske på at vi må ha en forståelse for at verden søker kommandosystemer og tvangsmessige forordninger for å styre menneskene. De vet ut fra seg selv, og de vet fra menneskehetens historie, hvor vanskelig det er å styre slekten. Og da man ikke tror på Gud og Guds kraft til hjelp, og selv ikke kjenner det, så må du forstå at de søker andre midler. Når jeg står og snakker negativt, som jeg virkelig gjør omkring EU, for eksempel, som organisasjon, så er det ikke fordi at ikke jeg forstår at de griper til sånne midler.
Det er en måte å leve på. Det er en måte å overleve på. Og Bibelen gir dem rett. Paulus sier i Romerne 13 at det er ikke for intet. Man bærer ikke sverdet for intet. Man bærer sverdet på grunn av ugjerningsmenn. Altså verslig myndighet har Gud tillatt å oppreise for å holde det onde nede. Fordi de onde kjenner ikke den der måten å gjøre det på som Jesus taler om. Og hvis slekten ikke skal destrueres på kort tid, må den holdes i sjakk med maktmidler. Så derfor, hvis vi ønsker et alternativ til sånn maktstruktur, så må vi kjenne dette alternativet. Og det er det alternativet som Jesus peker på, og som virker på meg, og for mange mennesker som fremmed og ukjent. Og jeg skammer meg over å si at jeg har hørt om det, og lest om det, og tenkt på det, og må hver dag lære det. Det er altså en ny verden. Å være borger i Jesu rike, det er man ikke automatisk. Derfor må man stå sjakk til lov, og alle de andre som har problemer. Vi tegnet opp denne her pyramiden her, og skrevet under subsidiaritetsprinsippet. Skal ikke gjenta det, unntatt bare repetere det kort. FP øverst betyr enten filosofen eller paven. Det innebærer at det er noen som vet hva som er rett. Det er noen som vet hva som er godt i samfunnet. Det er noen som kjenner det som hegner om slekten. Og et eksempel på det vil være den siste encyklika, eller hyrdebrev fra dagens pave, Paul Johannes den 2. Og han skriver om moralen i verden. Og jeg har tidligere, og ved andre anledninger, anbefalt adventister å lese disse hyrdebrev fra pavestolen. Det er til å bli klok av, for å se hvor det er man tenker for å redde verden. Og her fremgår det, jeg har ikke tid til å gå gjennom det, men paven regner også med at man ikke kan redde verden ved kjærlig snakk. Men verden skal jo reddes. Og da må de vite hvordan den gode verden ser ut. De som vet det, må ha makten i verden. Og det sier han at han vet. Ikke bare vet han det, men han har ene rett på å vite det. Han sier ved bruk av fornuften og rasjonelle argumenter kan man holde en dialog i gang med den ikke-kristne, med den verslige verden. Med humanisten. Men det dør ikke, fordi humanisten også på avveier. Det må noe mer til, noe ekstraordinært til. Og i stedet for å henvise til Jesus som frelser og hodet på menigheten, så henviser han til seg selv. Jesus Kristus sted på treden. Og det er det som er hans store nummer. At folk vil gjerne ha denne overnaturlige instans i sitt liv og sin nasjon og sin lovgivning. Og den finnes ikke noe sted. Så sier paven, ja, men jeg er den. Og det han skriver her. Og det han da mangler foreløpig, og har manglet de siste par hundre år og mer, det er en maktstruktur hvor han kan gjennomføre det. En bok her som jeg vet mange har lest, som heter The Keys of His Blood, skrevet kort tid før Gorbatsjovs fall fra makten. Og det er en veldig interessant bok, den er skrevet av en tidligere jesuitlærer, professor i Rom på Bibelinstituttet der. Han er journalist og skrev flere bøker, veldig dyktig skribent. Og han er konservativ katolikk og veldig pro-Vatikan mann. Og han forestiller seg hvordan paven ser ut over hele verden og menneskeheten. Og tar liksom mål av alt og alle ting for å se hva han kan gjøre. Og det er mye å snakke om her, så det vil jeg ikke bruke tid til. Bare nevne en ting. Han snakker om den kommunistiske verden som den gang var aktuell å snakke om. Det var før kollapset i Østeuropa. Og han sier, den maktstruktur, eller den kommandostruktur man har i det kommunistiske samfunnet, den kan man misunne. Det er klart, for det var den kommandostruktur ved humanismen som kom til å sette kirken på plass. Og det vet kirken. Kirken føler det den dag i dag. Og alle som bare vil anerkjenne kirken, vil kirken hedre. En av grunnleggende idémessige overhodet for EU, Schumann, han ønsker paven i dag å kanonisere det stedet her siste uke. Han har fremmet ønske om å gjøre ham til helgen. Hvorfor skal han være helgen? Jo, fordi han vil noe positivt om kirken. Altså, det er ikke spørsmål hvor hellig du er, hvor god du er, hvor mye du ligner på Jesus, men vil du den makt paven vil? Så blir du helgen. Et annet eksempel er noe som jeg refererte til i Sau her, at tror jeg var der for noen få uker siden, hvor en ung mann, Jacques etter annet, fra Belgia,
Då har vi gått ett grovt bankran och skutt en bankfunktionär. Och i rätts och göra efter det där så var han väldigt stolt och fräck och nedladdande överfor politiet och myndigheterna allesammans. Han var helt ovanfra ner. Han är sönn av en mycket rik man. Hans far är en sån styrtrik herre. Han uppförde sig med förakt för allt och alla. Så politiet och rättsväsendet kom till att förfärdes över den unge man. Och han blev dömd till döden. Och han behållt sin höjmodige ånd helt till det sista, 24 år gammal. Och gick som moder med förakt för allt och alla andra till det sista. Och den unge man önskar, han uttalade i förbindelse med det sceneri där, att kyrkan var den instans i samfundet som han syntes bäst om. Och på grund av den uttalelse som var positiv till förhör av kyrkan, så har ärkebiskopen i Paris främjat han som helgen. Då ska han kanoniseras som helgen i kyrkan. Alltså helgen, och det är det som är väldigt viktigt för oss att förstå, en helgen kan populärt säljas som en Mother Teresa som älskar någon i Calcutta, inte sant? Men när du har undersökt allt, så är det de som gagnar kyrkan och kyrkans maktposition och maktstruktur. Därför paven missunte Gorbachev i sin tid denna kommandostruktur från Kremlin ned, som kyrkan har besvär med att etablera efter den franska revolutionen. Och det är det som vi förstår framhålles i Uppenbarelseboken, när kvinnan, sjögen, sitter på dyret och på de många vann som det heter och rider fram, så står det att de 10 konger har inte fått makt, alltså världsliga myndigheter har inte kommit till ett rike, till ett herredöme, men de ska få det samman med dyret en kort tid, för så ödeläggs. Och det är den position kyrkan higer efter, och det är den vi har tolkat ut Uppenbaringen 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, hela vägen igenom, som adventister har sagt, tolkat den och sagt, det betegner den romersk-katolska kyrkan, det betegner kristenheten i stort, det betegner den fallande protestantismen, det betegner spiritualismen, dyre dragen och den falske profet. Det är detta som vill ske, ikke sant? Det är en förståelse av världen. Och det är den förståelse man skriver offentligt om, att det är den makt vi vill ha. Och träcker det fram några tillfälliga exempel på det. Så väl har man moralsk överordnad status och påberopar sig den moral. Men man har utöver det rätten till att hävda den och har monopol på att hävda den. Magisterium som man har, alltså som en rätt för Gud på att förkynna. Och allt det där, det är klart det är i ditt sinn antikrist. Det är därför det är så främmande för de texten du läser om Jesus med det här barn och det här vaskevannsfat. Det passar inte in alltså. Det är ill från himlen från disciplinen. De vet inte var de är från. Du är med på det, inte sant? Så alternativet till det som vår syster från Ungarn stod och talade om här. Jag kunde höra på henne i timmesvis. Jag var lej mig för att det slutet och så skulle vi höra på det här istället. Men det är en sån maktstruktur man ska ha, och det är pyramiden. Och den fortalte jag dig kort. Hade en hedensk upprinnelse och såg ut som det där linjebildet från Platon. Med den stigen där till vänster är kännelseteoretisk och till höger stigen ontologisk, eller hur den världen är. Och det är, bibelsett, den rena lögn vi står för här. Den där det, C och D, och speciellt D, det är ju det som tillhör själen och själsliv. Det är det som är fixerat, statisk och dödlig. Så det har också något att säga om människans natur. Och hvis man har den uppfattning av människan om själens dödlighet, så påverkar det en förståelse av erkännelse, helens tänkesätt och också ett statssystem. Så statssystemet som vi har arbetat i pyramiden från Platon hämtar vi ut från denna tankegång. Så hvis vi först går in på själens dödlighet och människans fysiska habitus som lav och eländig, så må du ha de med insikten att styra, och då filosofen eller prästen på toppen. Ja? Det hör med, och du förstår logiken i det. Så är tiden gått, så nu är vi på övertid. Och då ska jag minna dig om att Maastricht-avtalen som skulle vara aktuell
å snakke om. Den har disse tre søyler, som vi ikke vil bruke tid på, men du husker det som den første her, som kjennetegner det som klassisk var inne i EG eller EF, og det som venter oss i løpet av dette 10 år av innenriks- og utenrikspolitikk og forsvarspolitikk osv. Men så skal jeg ta noen dette er subsidiaritetsprinsippet som vi skrev opp, som jeg skrev navnet på. Og det lyder sånn i Maastricht-avtalen, er det på dansk utformet på den måten her. Fellesskapet, det vil si det europeiske fellesskap, handler innenfor rammen av de beføyelser og mål det er tillagt det ved denne traktat. Det er klart. Altså Maastricht-avtalen er dagens aktuelle grunnlov for EF eller EU. Det forstår du. Så står det, på de områder som ikke hører inn under dets ene kompetanse, handler fellesskapet i overensstemmelse med subsidiaritetsprinsippet, kun hvis og i det omfang målene for den påtenkte handling ikke i tilstrekkelig grad kan oppfylles av medlemsstatene, og derfor, på grunn av den påtenkte handlings omfang eller virkninger, bedre kan gjennomføres på fellesskapsplan. Fellesskapet handler kun i det omfang det er nødvendig for å nå denne traktats mål. Det er jo kjedelig lesning, men den er uhyre viktig. Jeg forsøker å fortelle deg at dette subsidiaritetsprinsipp som i traktaten er utformet på den måte der, det er den katolske kirkes statslære. Og det er det jeg forsøker å plantere for her, at paven har en statstenkning, nasjonalt og internasjonalt, globalt. Og det er det som skrives om i hans hyrdebrev og i all annen Vatikan-litteratur. Det er det man vil. Og navnet på den struktur heter subsidiaritetsprinsippet. Det er et moderne navn for den gamle struktur, men det er en ny utgave av det som vi kjente som den klassiske europeiske modellen. Hvordan skal jeg nå forklare det her kort? Jeg skal se om jeg kan... Nei, jeg kan ikke det. Jeg skal prøve å si det. Det står i den paragraf der, at på de områder hvor EU ikke allerede har ene rett, og de områdene er fiskeri, industri og landbruk, vesentlig. De som tilhører EU i dag har ingen nasjonal politikk på de områdene. Når Sverige eventuelt går inn i EU, så har Sverige ikke lenger en egen fiskeri, landbruks- og industripolitikk. Det er EFs industripolitikk, landbruks- og fiskeri, som gjelder fra da. Ok? Det som ligger utenfor disse områdene, har de ikke EF i dag ene kompetanse, men de ønsker å få det, men de har ikke fått det. Og på de områdene skal EU operere etter subsidiaritetsprinsippet. Subsidiaritetsprinsippet, oversatt, man fortalte det, med nærhetsprinsippet, og gir en følelse av at det er et demokratisk prinsipp, hvor beslutningene trekkes så nær på borgerne som mulig, som det står i innledningen til Maastricht-avtalen. Men det står altså så nær på borgerne som mulig. Og hva som er mulig, avgjør EF. Vi må gjenta det. Hvis du ikke får fatt i det, så kan du like å være med å være her. Det er det det er som subsidiaritetsprinsippet. Å beslutte noe så nær på borgerne som mulig, betyr at vi må se saken an. Se om det er mulig at du kan beslutte det. Hvis Sverige nå kommer med, hva skal besluttes i Sverige? Bestemmes nede i Brussel, eller i Luxemburg, eller i Strasbourg. Altså, der nede bestemmer man hva man kan bestemme i Sverige. Det er det subsidiaritetsprinsippet går ut på. Man tar beslutningen så nær på borgerne som mulig. Så hvis det er noe i Sverige som ikke interesserer fellesskapet noe, så må Sverige gjøre hva de vil, så mye de vil, så lenge de vil, og ingen vil hindre dem. Og når svenskene regner som en stor seier og kommer hjem og får lov å tygge snus, så forteller det hvordan politikerne har forkvattet hele det der bildet av hva det dreier seg om. Det dreier seg om hvem har rett til å si hvem skal beslutte hva. Det er subsidiaritetsprinsippet. Det betyr at hvis fellesskapet mener at den minste ting i Sverige, la oss si at svenskenes vannløp et eller annet sted i Göteborg ikke passer EU, på en eller annen måte linkes opp med EU på sånn at det kan være til skade for, eller ikke være interesse for EU, så vil de blande seg en kloakk. Hvor som helst.
De har full rett til det. De har juridisk rett til det. Men de vil ikke i virkeligheten blande seg hvis de finner at det ikke er nødvendig. Med andre ord, du har oppgitt din suverenitet til selv å kunne ta den endelige beslutning om hva som helst som gjelder ditt folk og din nasjon. Står du hva det betyr? På de områder hvor de allerede ikke har ene kompetanse, det er alt utenfor industri, fiskeri og landbruk, der anvender vi subsidiaritetsprinsippet som sier vi lar beslutninger trekke så nær på borgerne som mulig, men hva som er mulig bestemmer vi. Det har alltid vært pavekirkens modell for statsdannelse. Derfor skal jeg vise deg en navneliste her, som kan være god å bruke i forbindelse med disse ting her. Ja, ta løs på den her, hvor det står magisterium, de jure, de facto. Magisterium, det er altså lærerembedet, pavens suverene rett til å undervise om hva som er god moral. Og du vet, vi har forstått i 100 år og mer som syndagsadventister at det som står i Daniels bok, det 11. kapittel, for eksempel, og det som står i det 30. kapittel i åpenbaringsboken, og deromkring, og det som står i Thessalonikerbrevet og så videre, vi har alltid forstått det derhen, at den moral verden har, den verslige verden har, den humanistiske verden har, den vil måtte bøye seg inn under kirkens moral i høy grad for at dette prosjektet med at man skal få makt sammen med dyr en time, skal kunne gjennomføre. Er du med på det? Men den rett har kirken, står det her. Kirken har denne rett, som det står her, det jure, altså juridisk har det den rett i dag. De kan blande seg i hva som helst. Altså de har ikke retten i dag, fordi den situasjonen kan oppstå da kirken har overnasjonal, globalt herredømme. De verslige myndigheter i verden har ikke gitt sin makt til dyr i dag. De er på vei derhen, men de har ikke gjort det. Men det man vil oppnå er å ha det. Og den ene kompetanse som de har, for eksempel på undervisning, den skal så gjelde i EU på samme måte. Vi har ene kompetanse til beslutningen. Juridisk har vi den, det gjør det, ikke sant? Det er ikke sikkert vi vil anvende den de facto. Det er ikke sikkert det er aktuelt å blande seg i en kloakk i Göteborg. Men hvis det er aktuelt å blande seg i kloakken, så blander man seg, for det har man juridisk rett til, men det er ikke sikkert vi har aktuelt interesse i det. Er du med på det? Jeg får ikke forklart det der veldig tydelig, merker jeg. Men jeg kunne måske gå gjennom disse navnene, som alle sammen er hentet fra den beste historiker omkring den katolske kirken når det gjelder middelalderen, en mann som heter Walter Ullmann. Og han nevner alle disse titlene som pavemakten tok til seg i middelalderen på sin posisjon. Vi kjenner som syndagsadventister denne offisielle titlen Vicarius Filii Dei, og alt det der 666 og så videre. Men han kalte seg selv mange ting, og han beskrev seg selv i mange bilder. For eksempel det øverste der anima corpus, sjel, legeme bilder. Og etter den platonske modellen så er jo sjelen fin, og legeme er ringere og dårligere, ikke sant? Og så mye finere som sjelen er som legeme, så mye større rett har sjelen til å styre. Og da paven har med det åndelige å gjøre, det åndelige sverd, så har han også herredømme over det verslige sverd. Derfor anima corpus-modellen, den er klassisk i den katolske kirke. Da man holder på med de åndelige ting, har man også rett til makten. Det er det som er viktig. Man har rett til makten og til lovgivningen hvis man er anima. Det er som gubernator, det betyr bare en fører, altså en kaptein på en skuter, en styrmann. Og det kan man godt forstå. Hele mannskapet skal løpe etter styrmannen, og det han har sagt er det ord som gjelder på skuter. Og det er også et bilde han bruker av seg selv. Og det forteller bare en oppfatning man har av kirkens posisjon. Og så står det her, amatores justitia, altså de som elsker sannheten. Og hvem er det? Ja, det er jo selvfølgelig den som er ordinert. Og det var jeg inne på kort i går å nevne at den katolske kirke, der spiller ordinasjon denne ekstraordinære rolle, hvor den gir en status til en person som man ikke har ellers. Så hvis jeg, korrupt og gjennomsyret av selviskhet, blir ordinert, så får jeg i og med min ordinasjon en status av renhet og hellighet, og helgen, en helgenstatus som ikke er til stede uten denne ordinasjonen. Derfor kirken har ingen problem med å akseptere at paven har vært korrupte, som vi nevnte, for de har vært
officiellt anerkänt i sin ordination. Därför är det de som älskar sannheten. Det är därför de har rätten. Och jag nämnde också hur Ellen White går lös på detta här i vår sammanhang. Hon säger, någon gång så tror vi, fördi vi har ett ämbete i menigheten, vad det måtte vara, att man tror man i kraft av sitt ämbete plötsligt har förändrat sin karaktär eller sin status för Gud. Det rör inte vid den sidan av saken. Det mest korrupta människan kan ha den finaste ställning och den finaste status, för det Gud vet och alla människor vet inte. Så det rör inte vid det. Det rör inte vid det, men i den katolska kyrkan rör det nettopp vid det. Och därför har de den rätt. Så det var det här, det universella regimentet, alltså den universella rätten att styra, gentagelse av detsamma. Så kommer ett uttryck där som heter lex animata, nomos en psykos på grekisk. Och det är ett ord som jag vill lägga det på sinne. Lex animata betyder en levande lov. Lex betyder lov, animata den levande, alltså en levande lov. Och då ska jag försöka, för vi där slutar, och si bara lite om det, kommer inte stort längre. Den levande lov vill si att loven som gäller läggs av människor som fungerar politiskt från situation till situation efter deras vilje som leder. Vi har den tradition i vårt land, i Norden för exempel, som jag har kommit att älska mer och mer, och jag försöker att få in i hjärtat på de som jag kommer i kontakt med att det är en situation de må älska. Att man har en referens utanför människor som heter loven. Då har vi haft många betydliga rättssaker i Danmark de senare år med justitieministern i riksrätt. Och det är ju ett vidunderligt land att leva i Danmark, hvor justitieministern kommer i rätten. Du förstår. Alltså det är nog över justitieministern. Visst du hade lex animata så ville justitieministern som ska styra rätten, han ville ha rätten att påvirka loven. Men den rätt har inte han för en justitieminister. Så han är själv under loven. Så hvis justitieministern och jag som borger i landet är oeniga, så har vi en referens utanför justitieministern och utanför mig som borger, och det är till loven. Så den situationen accepterar den katolska kyrkan. Den katolska kyrkan har alltid sett på loven som en levande lov, det vill säga ett människa, det är paven. Och hvis du får den i världslig sammanhang, för exempel som i EU, så ska du ha den så kallade politiska ledelse. Därför när du skriver paragraferna, så skriver du paragraferna så att den politiska ledelsen kan lägga till, träcka ifrån, för andra paragraferna, hvis de politiskt menar det är nyttigt att göra det. Så det är inte, loven är inte den ändliga bindning på samfundet. Det är den levande politiska ledelsen som har det sista ord. Det är lex animata. Fick du fatt i det? Är det stor forskjell på vad vi praktiserar och vad vi älskar? Jag är hamrande angst för allt som lyder av lex animata. Och när du läser igenom Maastricht-traktaten, det skulle ge ett exempel hade jag tid, på åpne ender i traktaten, hvor du simpelthen bara skriver ut rätt till den som leder politiskt, till att följa till och träcka fram som det måste passa dem. För den modell de arbetar efter är subsidiaritetsprincipen, och det är en levande ledelse utan en gitt lov, gitt och som man refererar till sig själv. Den tankegang går igen i ett annat namn här som heter Voluntas Principis. Det betyder alltså prinsens vilje, eller kongens vilje, eller kejsarens vilje, härskarens vilje. Alltså det är den som har makten, dens vilje är lov. Loven står inte över prinsen, eller fursten, eller kejsaren, eller kongen, eller paven. Det är de som är de sista. Det är deras vilje som avgör vad som är rätt. Och ett sånt rättssystem, en sån tänkning, undergraver allt vad vi förstår med frihetsgarantier och människorättigheter. Hade jag tid så ville jag ge ett exempel på hur det nya utkast till grundlov för EF, som ska upp till debatt på regeringskonferensen i 96, hur det är den sista paragraf, det är en väldigt fin människorättighetserklaring som är följt till förslaget som nu har voterat i parlamentet, och ska vara parlamentets bud på vad loven ska vara i framtiden i EU. Alltså en ny grundlov. Det blir säkert inte den som förslaget där lyder, men de har ett förslag uppe. Men där står det den sista paragraf i människorättighetserklaringen att hvis något annat kan dömas och vara till hinder för att genomföra dessa rättigheter, så skulle man kunna gripa in.
Så det er en veldig fin menneskerettighetserklæring som gir alle de friheter som du og jeg sætter højt og sætter pris på som syvendagsadventister og som alle frihedselskende mennesker sætter pris på. Men den er pludselig gjennomhullet totalt i den sidste paragraf. Og då får du en situation af lex animata igen. Fick dere fat i det der problemet med lex animata? Politisk ledelse, fyrsten og magthaverens vilje, men ikke loven. Og det som opstår når du får et overnationalt styre som EU for eksempel er, så ophever du nationalstatens suveræne ret til at lage lov. Det vil sige, man skal lage lover som gælder for Sverige. Det skal man lage et andet sted i Tyskland, i Bryssel. Kunne du tænke, man skulle lage lover i Norge som gælder i Sverige? Nej. Svenskene vil selv lage sine lover. Det var den store vinst efter reformationstiden. Man fik lov på sit eget språk. Det var jubel i Skandinavien, da man pludselig fik læse ikke bare Bibelen på sit eget språk. Man fik landets lov på sin egen språk. Då skrives den på alle andre språk, og du må oversætte febrilsk for at klare at følge med, hvor hurtigt det går, for at vite, hvad de har sagt dernede. Så du ophører der, at folket skyves ud. Det er folkets vilje, som skal være grundlaget for loven. I Danmark er det en dansk grundlov. Folketinget, ingen over, ingen ved siden. Men har det noget, som står langt over Folketinget, over højesteret, over alle politiske instanser og institutioner i det danske samfund, som nu allerede er inde i EU. Det er det tap, som vi står ovenfor i en sådan union. Og som jeg skynder mig nå for tiden om og siger, at jeg går ikke rundt og tror, at EU er, som du siger, det store dyr i åpenbaringen. Jeg bare fortæller dig, at holdningen, måten at tænke på, statsstrukturen, som man pladerer for i den sammenhæng, har man hentet ud af den katolske kirkes statstænkning. Og det er der, hvor du ophever folkets suverænitet, og indføre en ny lex animata struktur. Og hvis du ikke tror hvad jeg siger, så skal du simpelthen tage Maastrichttraktaten og læse den. Du skal tage forslag til en ny grundlov for EF og læse den. Det er bare 47 paragrafer, du kan læse den og forstå den lige godt som du forstår din eget lands grundlov. Den er sikkert oversat til svensk og norsk. Jeg har den her på dansk, hvis nogen vil låne den og se den. Spørgsmål? Før vi går. Det var en som stilte, spurgte mig det ikke ind, får du anledning til spørgsmål, så sagde ja, nu må jeg holde det løfte. Ja, jeg tror jeg har fået svar på frågan. Altså, om några månader så er jeg løft om EU, og jeg har fra början varit nejsägare. Og min fråga var om det katolska inflytande i EU skulle vara negativt for Sverige. Og jeg har ansett det, og jeg tror jeg har fått svar. Jeg vil nævne, som ytterligere, utover lex animata, alt det der jeg står og siger, som rent generelt, så vil jeg sige en ting til. Det er noget, som heter i Europa, de to store partier i EF-parlamentet, og i fremtiden vil parlamentet ha langt større makt end det har i dag. Det vil tyskerne først og fremst. Franskmændene er ikke så ivrige, britterne er desperat imod det, men det bærer mot større makt på parlamentet. Sverige vil få 21 stemmer i parlamentet. Muligvis. Er det 19 eller 20 eller 21? Nu glemmer jeg det, like mig. Vi siger 20. Sverige vil få 20 stemmer i parlamentet ut av 567. Det er den inflytelse Sverige vil ha på sine egne lover i fremtiden. I stedet for at ha 100% inflytelse, vil de nu ha så mye. Men de andre vil ha tilsvarende med på svensk. Du må ta det med. Men så kommer det inn. Hvem bestemmer EF? I EF-parlamentet vil parlamentarismen gjelde. Det vil si at lovgivningsmakten utgjøres av flertallet i parlamentet. Hvis parlamentet avgjør i dag ikke loven i EF, det gjør ministerrådet. Men hvis parlamentet skulle komme til å gjøre det, så vil sosialdemokraterne og kristendemokraterne ha totalt absolutt flertall der. Det er cirka 200 sosialdemokrater i parlamentet. Det er cirka 195-98 kristendemokrater, altså Kohls parti. Og ut av kristendemokraterne er 9 av 10 er katolikker. Fremragende katolikker, mange av dem. Og 1 av 10 er protestanter. Derfor når du vil fremme noe i parlamentet, hvem du skal spørre om vad det blir, så skal du spørre sosialdemokraterne og kristendemokraterne. Og hvis du vil finne et område hvorpå disse to samarbeider og kan samarbeide for å få innflytelse over Sverige, så er det gjennom den såkalte sosiale dimensjonen. For det er det område hvor sosialister og katolikker møtes. Hvor kristendemokrater og socialdemokrater møtes. Det omkring social lovgivning. Og i dem, interessant nok, ligger også
søndagshelligholdelse. Så selv om man ikke har kirke og kirkepolitikk med, så har man med den struktur. Og så står det i paragraf 71, tror jeg, det like mye, det, at partiene i Europa forventes å spille en rolle for å fremme union. Akkurat som noen kan vite i en grunnlov hvilken rolle et parti vil spille. Det er simpelthen ufattelig, altså. Det kunne bli eksploderet bare med tanken på. Folk leser til paragrafen, og de vil sitte på stolen, altså. De burde falle av stolen, altså. Tenk at det står det at man vet allerede hvilken interesse en interessegruppe skal ha. Det er alt det styret hele veien. Og den grunnleggende ideen, den som jeg forsøker å pladere her for. Men så er det faktuelt så, at når og hvis parlamentet får makt, så er det de som har 400 kandidater av 567 som styrer løpet. Der forstår du. Så jeg nevner en ting til. Den forbindelse. Nå har parlamentet ikke den makten. I dag har ministerrådet makten. Det vil si at minister for hvert område i Europa møtes i ministerrådet og voterer lovene. De foreslås eneveldig av kommisjonen, 17 personer. De voteres eneveldig bak lukkede dører av 12 personer, 12 ministerer. Og der har Danmark 3 av 76 stemmer som vekttall. Danmark har med 5 millioner mennesker 3 stemmer. Tyskland har 11 og så videre. I andre store nasjoner har 10 og sånn. Så Danmark har stort sett større vekt enn de tilkommer med sine 5 millioner. Og det roper man høyt om, de som vil inn i EU, eller vil inn i EU. Men poenget er at du har 3 av 76. Sånn som det er i dag. Ok? Du har altså så ringe innflytelse på hva som skjer i ditt land, at folk nekter å innrømme det. Og poenget er hele tiden å oppheve folkets suverene rett til å bestemme hva de skal styres av. Det som stod i våre grunnlov, den danske grunnlov, som stod i den amerikanske grunnlov, som stod i den franske grunnlov, som står i alle frie nasjoners grunnlov, at all referanse om makt skal til sist ende hos folket, det er den man knebler nå. For folket kan jo ikke finne ut av det. Vi vet noe mer enn folket vet. Og da vi vet det, har vi per automatikk retten til å ha den makt. Derfor denne strukturen som vi snakker om her. Det er tankegangen. Og du må ikke bli sur på disse menneskene. For de vil deg godt. De vet hva som er best for deg. De vet du ikke selv. Derfor må de ha makt over deg for at det skal gå deg vel. Ja. Et kort spørsmål og så etter. Ja. Da vil jeg bare si at de ivrigste for eksempel en søndagslov i EF i dag, det er protestantene. Det er 10% protestantene langt ivrige enn katolikkene. Vi vet som syvdagsadventister at protestantene vil spille første violin i å få dyr opp og stå. Det er jo i åpenbaringen 13, ikke sant? Først er du dragen i åpenbaringen 12, som stiller seg frem på folkene. Så får du et nytt kapittel som forteller hvordan det skjer. Så får du dyret frem i åpenbaringen 13. Så får du et nytt dyr som forteller hvordan dyret kan få sånn makt. Så det er protestantismen. Men hva er det de vil? Likegyldig om protestant eller katolikk, det er ikke det som er poenget. Poenget er at det er den katolske modell som kommer frem, og som heter her formelt subsidiaritetsprinsipp. Altså det er alt for kort tid til å si noe mer enn det her, så vi må heller... Men det var et spørsmål der. Ja, det var godt. Nei, altså, det er sånn at hvis jeg setter det der som du sier det på spissen, altså. Jeg tror du forstår det der like godt og mye bedre enn meg. Men hvis det er sånn at vold, for eksempel, vi vet at verden skal mer eller mindre drukne i vold og dårligdom. Så mye så at kirkene sier, nå må vi gjøre noe for å redde slekten. La man få folk i kirke på søndag for å demme opp for umoralen, ikke sant? Så derfor, hvis du skulle trekke den tankes konsekvens til det ytterste, så ville du støtte videovold og med voldsmann og sånt. Det er du ikke. Du er forpliktet på å representere Guds rike i verden personlig, i menigheten, i ditt hjem, overalt hvor du er, i ditt arbeid. Og du skal arbeide som profetien sånn sier så mange ganger. Be om at unge mennesker har den ambisjonen for å sitte i landets lovgivende forsamling og gi landet gode lover.
For at dæmme op for ondskaben så godt de kan, også på det plan. Nej. Fordi at Jesus kommer ikke igen, når verden er så korrupt, at han ikke orker at se på det længere. Så korrupt har verden været længe. Det er verden, det Gud mangler at se, for han kan komme, det er godhed i verden. Så kommer han. Er du fat på det? Og det er det, som jeg har hørt forkyndt her, siden jeg kom her denne weekend, at at genspejle Guds karakter i mennesket, og få menigheten derhen, hvor de ligner ham med vaskevandsfat og håndklæde og barne og ingen ild fra himlen og ingen vold. Når de ligner ham, når han ser sit bilde gjenreist i menigheten, så kommer han. Han kommer ikke fordi paven er på avvej, eller EU er korrupt, eller det svindles for 20 milliarder, eller like mye som svensken skal betale for at komme med. Jesus kommer ikke av noen av de grunner. Det står når dette evangelium rike forkynt eller vitnesbyrd for alle folk, da kommer en. Så derfor, Jesus kommer når det er noe godt i verden. Han kommer ikke fordi verden er dårlig. En gang til. Nej. Det tror jeg ikke, jeg siger. Men det er muligt, at det lyder sådan. Du skjønner det, at verden er ond nok i dag til at Jesus kunne komme. Vi orker ikke at se på disse barna fra Somalia eller Bangladesh tidligere. Vi orker ikke at se på det. Gud ser dem alle sammen. Hvor tror du han har det? Står i åpenbaringen, at han har lidt fra verdens grundvold av. Lam liksom slaktet fra verdens grundvold. Lider Gud. Det er en lidelse i himlen, som vi ikke vi har skapt begreper om. Og hør, og den den lidelse vil jo Gud ha slutt på. Men han kan kun få slutt på den på betingelser av at hans vilje kommer til syn i verden. Hvis han skal etablere et brohode på denne klode hvor hans rike hører hjemme, så man får borgere som kan bo i hans rike, og det borgerskap skal opprettes i denne verden. Det er det som er forskjell på adventismen og all annen tenkning. Dommen faller før han kommer. Så går det i frikirkesamfunnet stort sett ikke, i det hele tatt for øvrig. Pinsemenighet, metodister, lutheraner, indimission. Alle sammen tror at Jesus kommer, så kommer det en dom. Så kommer det tusenårsrike og herlig fred på jorden, som vår søster her fra Ungarn talte om i dag. Det er det man tror. Vi tror jo ikke det. Vi tror at tusenårsrike, det er en ørken. Alt er ødelagt. Fuglen er fløyet. Menneskene er fjernet. Satan er alene. Det er ødelagt alt som er. Og hvem som skal være med ham han kommer, det avgjøres før han kommer. Og det er nu. Derfor når det står jo i Daniels bok, jeg så en som lignet en menneskesønn gå inn på den gamle dagen for å motta et rike. Det er det nå han motta rike, og derfor ber han om sitt bilde gjenreist i menigheten, så han kan få lov til å komme og få slutt på dårlig dom. EU er, ja, i struktur, absolutt ja. Men når det gjelder de mennesker som sysler med det, så tror jeg ikke de er annet enn alminnelige gode mennesker som alle oss andre. Men mennesket er jo... Altså, jeg sa innledningsvis at det er ikke fordi de vil deg noe ondt. De vet hva som er best for deg, så derfor vil vi ta hånd om deg. Vi vil styre deg. De vil noe godt. Det er ikke sånn at Jacques Delors er en korrupt djevel. Jacques Delors er et sinnrikt, fint menneske som ønsker Europa vel. Men altså, han har noen falske ideer som han har arvet fra et helt annet hold, ikke fra Jesus. Og når man får de ideer opp å stå i en struktur, er det dødsens farlig. Jeg kjenner ikke hans person i livet sånn. Vår far i himmelen, vi kneler på deg i Jesu navn. Takk for ditt hellige ord. Takk for den veiledning du har gitt oss for å hjelpe oss og frelse oss. Tenk at du venter på at vi skal komme hjem til deg, og vi er så sløve noen ganger. Far, tilgi oss vår synd. Gjør oss til dine disipler. La ordet om ditt rike brenne seg fast i vårt sinne og vårt hjerte. Velsign vår sti. Vær du vår Gud i Jesu navn. Amen.